Velkommen til live fra Bergen. Ja, velkommen til deg som følger oss hver tirsdag. Vi er jo her hver tirsdag, og vi er så glad for at det er så mange som sier at de også ser på hver tirsdag. Det setter vi pris på. Det hadde vært trist hvis det bare var meg og deg her alene. Ja, det er helt sant. Ja. Men sendingen i kveld, den kommer til å fokusere ekstra på krigen i Ukraina. Det stemmer. Vi skal få høre fra pastor Maxim Belousov, som er like ved fronten og gjør et heroisk arbeid for å hjelpe mennesker på flukt i en fortvilet situasjon. Så han er med oss om litt. I tillegg så kommer Svanhild og Kenneth Jakobsen, og Bjarte skal ha en samtale med dem litt senere om situasjonen i Ukraina. Ja, det blir veldig interessant å snakke med alle disse, i tillegg til alt det andre som hører med på Live fra Bergen. Nyheter, reportasje, podcast og Guds ord. Det skal det bli, og da kjører vi i gang. Ja, vi skal som sagt snakke mye om Ukraina-situasjonen i kveld, men før det så har vi også noen andre ting. Ja, og denne helgen så var det en stor ungdomskonferanse i Forum Kino, og der var du, Bjarte. Ja, det stemmer. Det var rett og slett Radiance, som er den store konferansen her på Vestlandet, som arrangeres av SALT og Pinsekirken Tabernakle, og samlet 400 ungdommer i Bergens nye kristne storstue, får vi si, Forum. Jeg tok en prat med Martha Sletten og Ariana Gjerme, som er der. Det skaper virkelig enhet. Det at vi står sammen og planlegger, men vi vil at dette skal være for hele Vestlandet og utruste hele Vestlandet for Jesus. Så vi har vært i kontakt med ungdomsledere, fortalt om medarbeidersamlinger, fortalt om temaer, prøvd å sette forventninger, få dem til å invitere med gjengen. Så det å komme her og si at vi tror jo på en og samme Gud, det har vært virkelig fint. Jeg vil også legge til at jeg tror det er veldig styrkende for ungdommene i det ungdomsarbeidet som jeg leder da, Salt Ung, å se at det er skikkelig mange andre på sin egen alder som tror på dette her, og som er giret på kirke og på Jesus, og på å dele budskapet om han til mennesker rundt seg. Så den der å se at det er så mange andre, det tror jeg er veldig viktig. Det hørtes skikkelig kjekt ut. Hvordan var det å være der? Det var fantastisk. Dette var jo da ungdomslederne i de to menighetene, Salt og Pinsekirken Tabernakle. Og det var utrolig flott å være i Forum. Og de som har fulgt med Norge Dag litt, og Visjon Norge litt, de kjenner jo den historien. Vi overtok jo Forum i 2007, og eide det bygget sammen i mange år. Og så solgte vi det til menigheten Salt, og hadde sånn samarbeid i overgangen der. Og det er jo et sted der det er masse kommersiell aktivitet og konserter og så videre, og så er det da gudstjeneste hver søndag. Og det å komme der, jeg var med i forbundstjenesten sammen med min kone, og komme tilbake til Forum som vi eide og drev i mange år, og oppleve det at det er ungdommer som blir frelst, og kommer og ber om forbønn og hjelp, det synes jeg er fantastisk. Så for de som var med på den reisen med Forum Kino, så er det i hvert fall veldig kjekt å kunne fortelle at det skjer fantastiske ting der. Ja, huset er fylt med gode ting. Ja, visst. Det er veldig godt. Forrige uke da, fikk vi høre fra Steinar Harila om hans store hjerte og entusiasme for alt det arbeidet som han har bygget opp i Russland og i Ukraina, og hjertet hans for det russiske folket. Men i dag så reiste han til Israel sammen med en gruppe på tur, og Bjarte fikk en prat med han før avreise. Ja, og nå gleder vi oss nesten mer enn vi kan holde igjen, altså. Vi ser frem til å komme til Israel igjen, og det er tydelig at det er noen i Israel som venter på oss. Hva er gruppen, og hva er opplegget på denne turen som du skal ha nå i midten av mars?
Ja, opplegget er nesten slik som vi har brukt å ha det på denne vinterturen, men på grunn av koronaen og på grunn av usikkerhet og masse uroligheter og sånn, så har vi ikke vært veldig på med å samle folk. Vi var oppe i en 50 stykker, og nå er vi 35 som reiser. Så vi, det er ikke stor gruppe, men opplegget er at vi kommer først til Tiberias, og der skal vi reise rundt og besøke de bibelske stedene, og så skal vi ha en samling med en messiansk menighet som holder til der og som gjør en veldig strategisk innsats i Guds rike der. Og så skal vi reise rundt i Golan og sånt, og så skal vi til Neve Mikael i Pardes Hana. Der er barnebyen som vi støtter, og som sier at ja, de sier rett ut at de hadde knapt klart seg i dag hvis det ikke det var for oss. Og jeg sier ikke det er ikke for oss, for vi bare gjør det som Gud gir oss muligheten til å gjøre. Så det må nok litt høyere opp enn til oss. Ja, og jeg sier, dette gleder jeg meg til, for der bor altså nå bortimot 300 barn fra verst tenkelige forhold i livet. Og så har de fått altså i oppdrag fra myndighetene i Israel om å begynne med å ta imot enslige kvinner som sliter og som har barn, men som ikke, ja, som trenger hjelp. Og disse bor også der det utvides nok så mye. Så vi er glad, for vi ser veldig frem til å komme ned til Israel og til Neve Mikael. Og så skal vi til Jerusalem, og så skal vi til Eilat. Der skal vi ha noen dager med sol og varme og bibelundervisning, og besøke vennene våre der. Ja, Steine Harald der altså, han er jo en usvikelig Israel-venn, og veldig mange har reist med han til Israel. Jeg har vært med han flere ganger i Israel. Og han er jo en av de første nå som drar på gruppereiser, fordi at nå har det jo vært nedstengt i Israel. Det har vært veldig strengt. Israel er et av de strengeste landene i Vesten. Så nå, når Steinar står og prater om Jerusalem og Eilat og Tiberias, så tenker jeg det er mange Israelsvenner der hjemme som tenker at nå er det deres tur til å reise snart. Og i høst er det løvete fest, og det er snart påske, og mange muligheter til å komme seg til Israel i tiden som kommer. Det er godt at ting blir litt vanlig igjen. Det er riktig. Ja. Du, Linn, du har en podcast denne uken. Fortell om den. Ja, det vil jeg. Vi har en ny podcast, Blant konger og røvere. Og den personen som vi skal snakke om denne uken her, det er fra Gamle Testamentet, og det er Lot. Og Lot, han levde veldig tett inn på synden. Og vi snakker om hva det gjorde med ham. Han har valgt å lende seg ikke mot Abraham sin Gud og Abraham sin tro, men han har valgt å på en måte lende seg inn mot byen, den kulturen som er der. Han har valgt å på en måte stole på det og ta til seg litt grann av det som er der. Og det har fått lov til å prege han. Og det ser han veldig tydelig her, at han er villig til å offre sine egne døtre for disse mannfolkene som bare vil ondt. Og så samtidig så kalles Lot for, han kalles i Bibelen, det er egentlig i Nytestamentet, at han er rettferdig. Mm. Og det er jo sånn, når vi leser dette, så tenker vi, hæ? Hvordan går det an? Han som gjorde dette. Men Lot var, han hadde troen, sant? Han hadde reist ut med Abraham og for å finne dette løftesvannet og følge Gud. Men så ser vi jo på en måte det som, sånn som du sier, at han levde, akkurat som Lot levde, for tett inn på synden. Han levde for nært til verden. Mm. Han var for involvert i driten i samfunnet. Sånn at når han har to engler på besøk, så skjønner han ikke at han har jo hjelp som han kan bruke inne i huset. Mm. Men det husker han ikke. Nei. Han skal fikse dette selv han. Og på en måte kanskje finpusse litt på sin egen fasade overfor disse englene. Som om de ikke vet hvordan det står til i denne byen her. Mm. Ja, og som kristne så er vi i denne verden, men vi er ikke av denne verden. Vi tilhører et annet rike.
Og denne podcasten den kan du finne der du pleier å finne dine podcaster. Men nå må vi snakke om Ukraina. Det kommer rapporter fra disse norske flyktningene som kommer til Norge, og deres historier, de hører vi. Men du har snakket med en som inne i Ukraina, og som står midt i kampen. Ja, det stemmer. I ettermiddag snakket jeg med pastor Maxim Belousov, og vi har gjort klart det intervjuet, så vi skal vise det til dere der hjemme akkurat nå. Han på innsiden av Ukraina, gjør et fantastisk hjelpearbeid der, og vi setter hver gang det intervjuet, så får du et glimt inn i det som skjer ved fronten i Ukraina. Pastor, please describe for us the situation in your country based on what you're seeing. Mm-hmm. On February 24th, the Russian Federation invaded Ukraine, and what I see, it's a full-scale war that is being waged against Ukraine. I was very disturbed when I watched President Putin speak, giving an address to his nation, when he said that they will do a special military operation to demilitarize and denationize Ukraine, which is disturbing all by itself. But what happened 2 days after that was just horrible. And ever since then, it's the third week of war, ever since then, we're seeing tremendous acts of terrorism, unhuman behavior, hundreds of children dead and civilians killed, murdered, misplaced. This is it. In your town, what are you seeing? People coming your direction, fleeing from bombs that are in neighboring cities, yes? Yes, that's true. We live in Dnipro, former Dnipropetrovsk, which is located southeast of Kyiv. Kyiv is in the middle of the country, and we are, let's say, in the heartland, in the area of the heart. So the Russian troops have not made it to our city. They are around 100 kilometers away from us. Every day we hear sirens going off. A few days ago, 2 days in a row, there were missiles launched towards us. A few exploded, a few were intercepted, which I praise God for our air defense. But other than sirens, you know, we are safe. But my hometown of Kharkiv is, I would say, totally destroyed. It will never be the same. The city of Mariupol is just totally destroyed. There are so many small towns around Kyiv that were, I would say, just really homes for so many Christians. Like the city of Bucha, the city of Gostomel. These were the cities known for their very strong Christian communities, Baptists, Pentecostals, and you know many other denominations. Those cities are wiped away from the face of the earth. That's our new reality. How are you helping people in this situation through your church? From the very first day of war, we have converted our church building into the center to help the relocated people. And we have been receiving them for one or two nights, and then we help them to move on forward. So we ask people, you will help us if you move on. So we put them on evacuation trains that leave every day. We help them fill up their tanks, and if they travel by cars or by vans, by buses, we fix the buses. There were some buses that were heavily were damaged because of the shelling, like no windows, the shrapnel left a lot of marks.
So we help to fix them and see them. We feed them. So 3 times a day there are hot meals, but basically 24/7 we provide food for them, hugs them, prayer, you know, the support for something that they would never be able even to get in a circular, let's say, circumstances. But we pray for people, we encourage them, we comfort them, and we help them to move to the western part of Ukraine. How are the this people in your own church coping with this? Since the enemy was approaching us, we asked our women and children to leave to a safer place. And many men stayed. Many women stayed. My wife and my daughter. They said, Max, we are not leaving. Like, if you are here, you know, we are right by your side. At first, my heart was, I thought I would feel safer. Now, I'm very grateful that they stayed. So many men and women are working every day in the church, receiving people, taking care of them. We have bought on the second day of war, a commercial grade kitchen to be able to cook a lot of food for hundreds of people every day. Then we have converted other rooms into storage room. Then we have converted our youth room into the huge children's space, and we keep a lot of children there. And our Sunday school teachers, they take turns and they spend time every day there taking care of the children. Then we do laundry. We provide medical care. We give away, what's that, clothes and food, because many people just left with no belongings at all. So whatever can be done, we're trying to do. We're not doing it the best way, probably, but whatever we're able to. Why do you choose to stay? Honestly, it's a very, I've got very mixed feelings. One day I want to leave because I'm not afraid, but I want to take care of my family. There are other days I feel totally ashamed to be leaving as a pastor because I feel like I need to be here with my church. So this is just on my feelings side. But also, even looking back, I would choose to stay again and again. Somebody has to be here, as you know, to give people hope. We have been very impressed by the morale and the strength of your people, of your president. How do you feel about the way the Ukrainian people have dealt with the situation? I am very, you know, proud with this, you know, with a healthy kind of pride that you can have for Ukrainians. And there are so many problems and drawbacks in our nation, but even those guys that would be chilling out, drinking beer and, you know, saying inappropriate words at this time of great challenge, you know, everybody's sober, everybody's kind of, you know, trying to do something. So this war has really united a lot of Ukrainians, and I'm somewhat grateful to this calamity that happened, because it did a lot of good to us, though it's extremely painful. How do you see the spiritual needs of people through this situation? Oh, the spiritual needs are extremely great. We have been saying for a number of years that the harvest is plentiful, but now we see it. Let's say today, I was at the bank and I was just talking to the manager, and I said, you know what, let me speak a blessing over you.
And she almost like melted. And she's, oh, thank you so much. You know, I bless you with peace. And she grabs my hand and she says, she shakes it and she says, thank you. You know, this is a very unlikely situation in any other given, you know, time, period of time in the history of our nation, but not now. During the war, there are no unbelievers. We have built tremendous relationships with people around us, in the community, the school, the local government, you know, the local businesses. Everybody is united around kind of one goal, just to see the victory over this spirit of communism, this demonic spirit of communism that rose its head. Final question, Pastor. What is your message to the believers of Norway and believers around the world? Please keep praying. And please do something that you can do, and only you can do, besides prayer, to really stop this demonic onslaught. Because if the spirit of communism is able to swallow Ukraine, which I doubt, it will never stop here. It will keep on moving forward and forward. So fight in the spirit. You know, we are really waging this spiritual battle, and the distance doesn't matter. Please keep on praying, interceding, you know, waging war in the spirit against this Leviathan, against this, you know, crocodile. Pastor, thank you so much for what you're doing and for sharing your story with us. We pray for your safety and the blessing of God on you and your ministry. Thank you. Thank you. I appreciate that. Det gjør inntrykk å høre denne mannen, denne pastoren som forteller, blir både imponert, og det er skremmende det de står i, og, men fantastisk at de finner Guds rike som multipliserer seg midt i det hele. Men nå, Bjarte, har du noe på hjertet? I begynnelsen av 2022 var det to spenningsmomenter i internasjonal politikk for det kommende året. Det ene var om Russland ville angripe Ukraina, og det andre var om Kina ville angripe Taiwan. Vi har så langt fått svar på det første. Vladimir Putins skandaløse krigføring overfor Ukraina har utløst et geopolitisk jordskjelv. Mens bombene regner over Russlands uskyldige naboer, motbevises vedtatte sannheter i internasjonal politikk i sanntid. Onsdag 19. januar hadde president Biden en lengre pressekonferanse der en eventuell russisk invasjon av Ukraina var tema. Derfor snakket han seg og sa at en mindre krenkelse av ukrainsk territorium ikke nødvendigvis ville få konsekvenser. Sånne signaler kan koste mange mennesker livet, selv om mye tyder på at Putin hadde tenkt å invadere Ukraina uansett. Rovdyr som Vladimir Putin lukter den slags svakhet. Og president Xi Jinping i Kina har ganske god nese, han også. Og forut for Ukraina-krigen var frykten blant ukrainere nettopp at USA ville sitte stille og se på og la en invasjon få skje, sånn som de gjorde når Russland tok Krim-halvøyen fra de i 2014. På samme måte frykter folk på Taiwan at amerikansk likegyldighet i Ukraina-spørsmålet ville oppfattes som et klarsignal til Xi om å angripe og legge under seg Taiwan. President Xi Jinping har kalt Vladimir Putin for sin beste venn. Ikke så rart, de har jo en del til felles. De har blant annet stor appetitt på å annektere fredelige naboland, begge to. Ukraina og Taiwan er forskjellige case, men de har noen paralleller. Mens det skulle være lett for Putin å rulle innover grensen og overta Ukraina, fordi han allerede hadde lojale separatister i deler av landet, og dessuten kontrollerte Krim i sør, er det annerledes for Kina og Taiwan. Kina er militært overlegent, men
det er ikke det samme å forflytte tusenvis av soldater gjennom luft og over vann inn på taiwansk jord. 226 000 soldater døde ved landgangen i Normandy. Taiwaneserne har forberedt seg lenge på et slikt angrep fra kineserne. Det kan bli blodig. Det viktigste argumentet mot en kinesisk invasjon av Taiwan er det som nå utspiller seg av sanksjoner mot Russland. Kineserne har prøvd å kombinere tre gjensidig utelukkende hensyn under oppseilingen til Ukraina-krigen. De insisterer på en stadig nære relasjon til Russland. De vil ikke støtte fra seg Vesten, og samtidig fastholder de prinsippet om staters suverenitet. Det siste punktet har jo Xis beste venn Vladimir forbrutt seg på verst tenkelig vis. Et klarere brudd på FN-pakten har vi ikke sett på lenge. Men sanksjonene skremmer formann Xi. Han er som Putin en tilsynelatende sterk diktator. Men, som Russland-saken har vist, kan slike diktaturer være ganske skjøre. Verden vurderer Putin nå som vesentlig svekket, og at det kan være et tidsspørsmål før han knekkes. På samme måte vil også det kinesiske diktaturet kunne vakle, dersom verden rammer det med sanksjoner. Den relative harmonien i det kinesiske diktaturet hviler på stabil økonomisk vekst, som gjør den gigantiske middelklassen fornøyd. Blir det dyr tid og krise i eksporten, kan det bli opprør også i Kina. Diktatorer er først og fremst glad i makt og glad i seg selv. Og så lenge de er rasjonelle, er de forutsigbare. Kineserne er kjent for å være både makthungrige og hensynsløse, men også pragmatiske og rasjonelle. Putins fremferd i Ukraina virker mindre rasjonell. Og kanskje er det noe i etterretningslekkasjene som sier at han er syk. Desto viktigere er det å stanse han. Kombinasjonen av innbytt ukrainsk fedrelandskamp og knusende vestlige sanksjoner er kanskje nok til å gjøre inntrykk på formann Xi. I så fall kan Taiwan bli spart. Men usikkerheten vi gikk inn i 2022 med, lever fortsatt. Hver dag er det utrolig mye info fra media og reklame, og ikke minst fra Facebook, som hagler mot oss. Og jeg har tenkt at dette er vanskelig for døye. Det er så mange inntrykk. Og hva gjør det egentlig med oss? For midt i denne informasjonsstrømmen så trenger vi å finne roen med noe som er bra. Noe som kan oppmuntre oss og gjøre oss klokere. Og Norge i dag gir meg det pusterommet hver uke. For her får jeg nyheter i perspektiv. Jeg får lese om hva Gud gjør i Norge og ute i verden. Og jeg får høre mennesker som har opplevd noe med Jesus. Så Norge i dag gjør meg glad, og så styrker det troen min. Så jeg har avisen liggende på kjøkkenbordet hele uken, og så leser jeg litt og litt. Prøv det du også. Nå kan du også bli kjent med Norge i dag. Du kan prøve avisen gratis i 5 uker. Send sms med kodeord PRØVE til 2030 eller ring oss på 55 92 29 00, så sender vi avisen til deg. Alt stoffet i papirutgaven og mye mer er også tilgjengelig i vår nettutgave i dag.no. Klikk deg inn på siden og prøv avisen på nett i 1 måned for 1 krone. Norge i dag er ikke som de andre. Hvis du vil være informert og bli inspirert, må du lese Norge i dag. Ja, velkommen tilbake. Vi sitter her i sofaen sammen. Og Kenneth Jakobsen og Svanhild Jakobsen, velkommen til dere. Takk for det. Takk for det. Vi skal bli kjent med dere. Vi skal snakke om Ukraina. Men først av alt, deres gode venn, Maksim Belousov, var akkurat med oss. Hva tanker sitter dere med etter å ha hørt han fortelle fra innsiden? Det er jo virkeligheten sånn som man er der i Ukraina nå. Helt ufattelig at det er sånne tilstander der nå. Men vi tror at det skal bli bedre. Om ikke alt for lenge. Men det er hjerteskjærende å høre. Ja. Mm. Vi skal snakke mer om Ukrainas situasjon, men først litt om deres egen bakgrunn, Svanhild. Ja. Jeg kommer jo fra Nordhordland. Ja, hva mer skal jeg si? Jeg kjente veldig tidlig på et kall til å være misjonær. Og ganske tidlig så kjente jeg også at Østeuropa var noe Gud la meg på hjertet. Så jeg har faktisk vært bibelsmugler
Det visste du ikke. Ja, men så fant Kenneth og jeg gifte med oss, og misjonskallet da lå i bunn hele veien. Så å reise til Ukraina, det var liksom et mål som gikk i oppfyllelse da, når vi endelig kom oss ut som misjonærer. Ja, og da vi altså i 1996. Og hva var bakgrunnen for at dere, eller omstendighetene som gjorde at dere havnet der, Kenneth? Det var jo ikke bare Svanhild som kjente på et kalt misjon, men det var det samme gjaldt meg. Og vi hadde lyst til å reise til Ukraina for å gå med evangeliet til ukrainere, men det var også det at vi hadde en lengsel etter å se at jøder fikk høre evangeliet og kanskje hjelpe noen å komme hjem til Israel. Så det var egentlig en tofoldig visjon vi hadde når reise. Hva var det dere gjorde de årene dere var der? Det var litt forskjellig. Vi var med å starte en menighet som vi hadde ansvar for. I tillegg så hadde vi mye bibelskole i flere år, der fokuset var på misjon i Ukraina egentlig da. Så det var på en måte en slags misjonsskole. Og da var det elever fra forskjellige menigheter som var på det senteret og bodde der, var internat, og så fikk de undervisning, og så gikk de ut og praktiserte. Og så hadde vi noe som hette Shalom-kvelder. Ja. En gang i måneden var det vel? Ja. Der vi feirer ofte jødiske fester og fikk kontakt med en god del jøder i Kharkov. Ja, og i Ukraina generelt er det veldig mange jøder i Kharkov, i Odessa. Fortell litt om den siden av Ukraina, som kanskje ikke alle kjenner. Ja, nå er det jo ganske mange som har emigrert, men fremdeles en god del igjen. Odessa er vel kanskje den byen med flest jøder i Ukraina, men Kharkov kommer veldig langt opp også. Og nettopp da var en viktig grunn for oss til at vi reiste til Kharkov da, for å nå de. Ja, hva skal jeg si? Mange av de vet at de er jøder, men ikke, og de holder kanskje festene, sant, feirer påske og dette her, men ikke, har ikke noe mer forhold til det. Og så har du de, som alle andre plasser, som går i synagogen på sabbaten og er mer rettroende da. Vi så akkurat Maxim Bolusov. Han kjenner dere godt. Fortell om deres felles historie med Maxim, pastor Maxim. Ja, faktisk så var han den første som møtte oss når vi kom til den byen Kharkov, der vi bodde mesteparten av tida, mens vi var i Ukraina. Så vi var i et fellesskap sammen. Vi var flere. I den tida så var det mange menigheter som ble startet ut fra hovedmenigheten i Kharkov. Og da var han pastor for en av de menighetene, og de flytta ifra å være ungdomsledere og pastorer i Kharkov, i den store menigheten der. Så reiste de til Dnipro, som det heter nå, og startet opp menighet der, og har hatt veldig flott arbeid der nå. Men vi møttes ganske ofte da, til fellessamlinger. I 2005 flyttet dere hjem til Norge, men opprettholdt kontakten med folk i Ukraina. Hva har den kontakten bestått av siden den tid? Vi reiste jo gjerne ned et par ganger i løpet av året. Opprettholdt en ganske tett relasjon med folk der nede. Men samtidig var det bevisst på, spesielt Kenneth som var pastor, at han, når vi flyttet hjem, så var det en annen som skulle være pastor. Og at da var det han de skulle forholde seg til, og ikke oss som at vi ga stafettpinn vi gjør det. Så det var en sånn viktig bit i det hele. Men tett kontakt, og jeg pleier jo å kalle Ukraina for mitt andre heimland. Ja, og dere har leilighet der i Kharkov. Hvordan går det med hjemmet deres? Det vet vi ikke. Vi bare vet at det er flere av husene rundt i området der som er blitt truffet av bomber og forskjellig. Så det er jo om den består, men vi fokuserer ikke på det akkurat nå, for det er ikke så viktig i denne sammenhengen. Da. Men beskriv den byen Kharkov. Vi kjenner Kiev, det er hovedstaden, og liksom der fokus ligger. Kharkov er også en stor by. Fortell litt om den.
Det kan minne litt om forholdet Oslo-Bergen, for det den nest største byen i Ukraina, men det har også vært hovedstad en gang i tida. Og den ligger jo langt øst, og som du sier, nordøst. Og vel egentlig den nærmeste storbyen til Russland. Så det jo veldig mange russere som har slått seg ned i Kharkov. Sånn som under sovjettida, så var det jo ikke det grensen i det hele tatt. Sånn at de som bodde litt nord for Kharkov, som tilhører Russland, de søkte igjen til en storby, og da var det den byen som de kom til igjen. Der er det universitet og alt det der, og masse jobb. Og så ble jo, som vi vet, Sovjetunionen oppløst i sin tid, men mange hadde allerede et liv der, og derfor så går det litt om hvem som er russere og ukrainer i den byen. Og alle snakker russisk der, ikke ukrainsk, som de gjør lenger vestover. Og det er derfor, ja, vi også måtte lære oss russisk for å kommunisere med folk der, egentlig. Selv om alle vil jo skjønne ukrainsk også, men det var veldig naturlig å snakke russisk der. Hvilke rapporter får dere? Altså, Kharkov har jo vært mye i nyhetene. Hvilke rapporter får dere fra de dere kjenner om det som rører seg? Du nevnte bombing i nabolaget og sånn. Ja, det er veldig forskjellig da. Jeg snakket med han som er pastor i den menigheten vi hadde, og da, når jeg fikk kontakt med han på telefonen da, så var de i tilfluktsrom og i en kjeller, jeg vet ikke helt hva de var i. Og i nærheten så var det bombing, bare noen hundre meter derfra, mens jeg pratet med han. Så det er liksom hverdagen for noen. Vi snakket med noen, eller hatt kontakt via Facebook og sånn med noen som får bombe i nabohuset. Og, ja, det er helt sprøtt. Jeg kan si det menighetslokalet som vi hadde der, i butikken som ligger bare 50 meter ifra menighetslokalet, så blir plutselig et bilde av en bombe som har gått tvers gjennom taget på butikken, og ute i snøen kunne du se blod. Og, ja, så det er på død og liv. Ja. Søndag morgen, det første jeg gjør, jeg tar opp telefonen, så er det gode venner av oss som har emigrert til Israel. I natt var det et missil som traff leiligheten vår. Tvillingene våre lever. Pris Gud. Kan dere be? Sånn er det. De lever. Vi har blitt litt kjent med det ukrainske folk, kanskje først og fremst gjennom små biter i media, ikke minst presidenten, og måten han har frontet nasjonen og sånn. Svanhild, kan du si noe om det ukrainske folk? Hva er det som kjennetegner de? Hvordan er de annerledes enn oss? De er veldig åpne. På godt og vondt. Det meste kom fort ut. Vi lærte veldig mye av dem. De er veldig gjestfrie. Hvis de inviterer deg på middag, for eksempel, så er det ikke sikkert at de har mat på bordet så veldig mye av den kommende veken, men det er ikke farlig. Ja, veldig. Og hvis du i tillegg da er kristen, Så er det et hjertelag som ja, bare helt, helt fantastisk. Og vi har veldig masse å lære av dem. Hvordan er forholdet til russerne? Altså, alle skjønner at Putin ikke står så høyt i kurs, men sånn, fra folk til folk, hvordan er forholdene mellom ukrainere og russere? Jeg hadde inntrykk at i Kharkov og sånn, så var det ikke farlig om det var russere eller ukrainere. Det var ikke, altså, det henger så mye igjen fra tida før, da, at de føler seg som et folk, veldig mange, spesielt i Øst-Ukraina, det tror jeg. Sånn at det som skjer nå er helt surrealistisk for mange, det at de nå kriger mot hverandre. For det, altså, når vi gikk i butikken, så snakket de om rubel. Altså, det gamle språket, selv om det grivne pengeenheten heter i Ukraina, så er det liksom, det bare henger igjen da, så de, for veldig mange så er det ikke noen sånn grense, det har ikke vært det da, men det er jo, det er kanskje blitt litt mer nå da. Håkon Fagervik var på hos oss for 14 dager siden, snakket om at de er broderfolk, og at de er nærmere enn nordmenn og svensker. Ja. Kjenner dere det, hva er igjen i det? Ja, det, for mange er det helt ufattelig at de nå kriger mot hverandre. Ja.
Putin har raslet med sablene en stund. I hvilken grad er dette en del av horisonten til vanlige ukrainere? Den trusselen fra nord. Altså, vi hadde det som skjedde på Krim i 2014. Er dette noe som folk har ventet på, har vært opptatt av? Jeg tror det har på en måte ligget der som et bakteppe. Men jeg tror kanskje ikke den vanlige ukrainer så for seg det som skjer nå. Men det er viktig å huske noe vi ofte glemmer, at Ukraina har vært et land i krig siden 2014. Jeg pleier å kalle det den glemte krigen, men ja, det har vært pågått krigshandlinger. Folk har mistet livet siden 2014. Det er veldig mange kristne i Ukraina. Det er en grunn til at det drives mye misjon fra Norge. Det er åpne dører inn dit. Mye kristent språk, også fra presidenten. Vi ser bilder av soldater som ber til Gud på slagmarken. Hva kan du si, Kenneth, om på en måte, forholdet til Gud og til kristen tro i Ukraina? I Ukraina så er det en folketro. Så de aller fleste de har en tro på Gud, at han finnes. Og hvis du spør folk på gata, så vil jo de veldig ofte si at vi kan ikke leve uten Gud. Det er umulig. Og de skammer seg ikke over å tro på Gud. Jeg tenker mange ganger så har vi forbundet de i det området da, for ateister. Men de har en tro på Gud. Og det er jo, som du sier, veldig mange kristne. Og spesielt når det åpnet opp, da, så var det enorme vekkelser. Vi fikk sett veldig mange som tok imot evangeliet. Og Ukraina generelt sett vil jeg si er veldig åpen for evangeliet. Det er lett å komme i samtale med folk om Gud i Ukraina. Og så er det selvfølgelig en del overtro som av og til er blandet litt opp med litt av hvert, for de har ikke hatt tilgang på Guds ord som vi er vant til her. De har ikke de samme tradisjonene, så det er litt forskjellig blandet opp i det noen ganger. Da. Men det er lett å snakke med mennesker i Ukraina om Gud. Du nevnte litt av det når det ble åpnet opp. Når dere kom dit i 1996, det var like etter kommunismens fall, eller noen år etter. Fortell om den reisen dette landet har vært gjennom på disse 25-26 årene. Det har jo forandret seg enormt på den tiden. Da. Nå er det jo blitt mer som et... Når du kommer til Kiev eller Kharkov, så er det som å komme til en vestlig by, en stor by. Mens da vi kom da, så var det veldig preget av sovjettida. Det var både kulturen, men også altså det var lite reklame og sånt til å begynne med, men så etter hvert da, så bare tok det helt overhånd. Og det er nesten som de har tatt helt av med mange ting da. Og blitt veldig kommersielle på mange ting da. Så det er jo, på godt og vondt så har Ukraina forandret seg veldig i løpet av den tiden da. Dere hjelper fortsatt Ukraina gjennom menigheten, Kredokirken, sitt misjonsarbeid, som sikkert flere involverte i Share Mercy, Share Mission. Hva er deres bidrag her fra Norge og bortover? Ja, vi ønsker å hjelpe der vi kan. Og det, sånn som Share Mercy kan gå inn i forskjellige situasjoner, der er krig eller det er tøffe tider. Akkurat nå så er det fokus på Ukraina. Og da er det flere menigheter som Kredokirken er en av bidragsyterne, men det er også andre menigheter som bidrar der, og hvem som helst, bedrifter forskjellige, kan være med og bidra, og vi lar ikke ting gå forsvinne i administrasjon og sånn, men vi prøver å få hjelpen direkte til folk som vi har kontakt med fra før, og som vi kan virkelig betro da. Og nå er det jo pastor Maxim og Dnipro som er i fokus i det hjelpearbeidet der da. Og de som går inn på hjemmesiden sharemercy.no, de kan lese mer om det og hvordan de kan bidra inn i det. Dere har nevnt jøder. Dere har et fokus også på Israel, kanskje enda mer de siste årene enn tidligere. Og der er jo en naturlig lenke mellom Ukraina og Israel. Fortell hva dere jobber med nå. Ja, vi reiser, eller akkurat nå, mens det har vært covid, så har vi ikke hatt mulighet til å reise til Israel, men de senere årene så har vi rettet fokuset mer mot Israel da.
Og da har det vært spesielt de russisktalende jødene som har vært i fokus. Så i Ashdod og Ashkelon, som ikke ligger så langt ifra grensen til Gaza, der har vi god kontakt, og der pleier vi å reise gjerne et par ganger i året. Og vi skal faktisk ned der på torsdag og for en liten periode og treffe folk som vi jobber sammen med der. Og det er fantastisk å se det som skjer der. Vi har også truffet en del av ukrainske jøder som vi hadde i menigheten vår, eller som vi hadde kontakt med da vi bodde i Kharkov, som nå har migrert til Israel. Og er levende troende der nede og er aktive i menigheten. Og det synes vi er fantastisk å se da. Og akkurat nå så vet jeg at det er messianske jøder som kommer fra Ukraina til de menighetene som vi har kontakt med der nede. Så pluss at det er veldig mange andre jøder som kommer der, men det som jeg synes er fantastisk er at de menighetene der nede, de står klar og tar imot veldig mange immigranter og gir de førstehjelp på seg med å finne en plass å bo hvis de kan hjelpe til med sånne ting, og gir de med praktiske hjelp på mange forskjellige måter da. Og så skjer det også at mange spør hvem er dere, og de får også dele evangeliet og gjør det bli frelst. Ja, og du, Svanhild, jobber i Norsk Israels misjon. Mm. Dere driver kanskje ikke så mye med dette aliarbeidet gjennom Israels misjon, men det er jo noe av det som skjer som følger den konflikten nå, at flyene fylles opp med folk som kommer fra Ukraina. Og hva er rapportene fra Israel, fra de ukrainske og russiske jødene? Altså, rapporter både i Romania og i Ungarn har vi samarbeidspartnere som tar imot flyktninger nå. Vi har en utsending i Odessa, faktisk, fremdeles. Vi er der, holder stand. Så det er jo en strøm av flyktninger som kommer nå. Og vi får være en liten del av den biten og hjelpe og se. Men selvsagt, vi tenker jo at det viktigste er jo at de får høre om Jesus. At de får høre evangeliet. Og jeg fikk høre en veldig herlig historie om meg, 89 år gammel, jødisk, jeg ser det for meg, sånn skikkelig babushka, som hadde holdt alle helligdagene, men jeg kjenner meg ikke tilgitt, sier hun. Og så fikk disse to sjåførene, så kjørte hun seg grens og ledet denne gamle jødiske kvinnen til Jesus. Og ja, og da tenker jeg, da er det aller viktigste, at de får høre budskap om Messias. Vi er straks ferdige her, men jeg må spørre dere, nå kommer det mange ukrainere i vår vei. Folk som kommer som flyktninger, kristne ukrainere, trenger en menighet å gå i. Hva er budskapet deres til oss nordmenn med det som nå ligger foran oss av flyktninger som kommer til Norge? Mm. Åpne opp hjertet ditt, ja. Heimen din, og vær villig til å betale prisen som det måtte bli. For det er klart at det kan koste litt å ta imot flyktninger. Og om du skal ha de buene hos deg, ikke sikkert. Kanskje noen kan det også. Men ja, ta imot dem, for de er virkelig de er flyktninger som har rømt ifra forferdelige ting. Og du, Kenneth, er pastor i Sion, Ellingsøya. Og dere har tatt imot folk i Ålesundstrakten allerede. Ja, der er kommet noen allerede, for der er også andre ukrainere i menigheten som har vært her i flere år. Så det har vært veldig naturlig at noen av de sine slektinger har kommet til dere. Og da kommer flere. Noen er på vei akkurat nå, og sånn da, som er kommet til Polen, men de skal videre oppover til våre trakter. Sånn, og jeg tror det kommer til å komme en sånn strøm av ukrainere. Og jeg tenker at vi som er frelst, vi har det beste. Jeg tenker at halve jobben det er å gi kjærlighet. Så jeg kan tenke at det er en annen kultur og det er en annen språk og alt sånt, men allikevel vær åpne og bare elsk de og la de kjenne at de er velkomne. Og da tenker jeg vi gjør det Jesus ville ha gjort. Jeg må si tusen takk til dere begge for at dere kom. God tur til Israel, og vi hører gjerne fra dere igjen om det som skjer. Nå får vi Guds ord fra Linn. Jeg hadde meg en tur innom illustrert vitenskap.
Og der fikk jeg lære om hva det som gjør at noen gjenstander rundt oss kan være selvlysende. Og hjemme har vi flere selvlysende ting. Vi har et rullebrett som selvlysende, og vi har selvlysende drikkeflasker. Og tidligere var taket på noen av soverommene krydret med sånne små selvlysende stjerneklistremerker. Selvlysende produkter rundt oss inneholder et fosforiserende stoff. Og det et stoff som henter energi fra lys og avgir den energien igjen etterpå. Som regel i et sånt grønnaktig lys. Og det grønne lyset har det som beskrives som en lange bølgelengder. Sånn at når fosforiserende stoff blir utsatt for lys, så løftes elektronene i dette stoffet, leste jeg, til en høyere energitilstand. Og det som skjer etterpå at elektronene faller tilbake til sin opprinnelige tilstand, mens de samtidig avgir dette lyset de har fått der oppe. Så de selvlysende produktene blir etter en tid svakere og svakere på grunn av det. Dette stoffet gjør altså at rullebrettet hjemme hos meg kan stå i gangen og lyse midt på natten. Og det gjør at jeg kan finne den selvlysende drikkeflasken på kvelden inne på et mørkt kjøkken. Etter en god stund så har de selvlysende elektronene falt ned, helt tilbake på plass, og produktene gir ikke fra seg noe lys lenger. Men for å få de selvlysende produktene til å lyse igjen, må de tilbake under lyset. Så når du og jeg sammen med Jesus, han som verdens lys, så skjer egentlig akkurat det samme i våre liv. Vi blir sterkt preget av lyset som stråler fra han og fra hans ord. Og den hellige ånd fyller oss, og vi blir direkte påvirket av kraften som stråler fra han som verdens lys. Når vi søker det som der oppe. Er det lenge siden du har stått i Jesus sitt lys? Har du sklidd litt ut i skyggene? Eller kanskje befinner du deg i svarte natten langt, langt borte fra Jesus sitt lys? I verste fall har lyset du en gang bar helt mistet kraften, og du har dalt ned og går i ett med det svarte i natten rundt deg. Da inviterer jeg deg nå til å vende tilbake til lyset som du sto under tidligere, der oppe, som Jesus . Du kan få lov til å si, Jesus, jeg vender meg tilbake til deg, jeg vil leve i ditt lys. Og så kan du legge deg tilbake som et solcellepanel og ta imot kraften fra den han . Og til deg som plaget med utmattelse og ME, hent ny energi fra Jesus sitt energirike ord. Når du ikke har mer krefter igjen til å løfte deg selv videre, da kan du kalle på hans hjelp. Og når du søker hans lys, vil hans ånd dra deg ut av natten og tilbake i lyset, der du kan kjenne på styrke og krefter igjen. Søk han i dag mens han å finne. Og la oss stadig vende tilbake til vår kraftskilde som Jesus, og til lyset som stråler fra Bibelen. Bare da kan vi få det vi trenger for å bære lyset med oss ut i verden, sånn som det fosforiserende stoffet tar vare på lyset. Og så bringer det ut til en mørk natt. Og så må vi være rask og kjapt tilbake igjen og komme under lysskilden, hans nærvær. Så ikke lyset kan forsvinne hen og bli ett, og vi blir ett med mørket igjen. Forkynneren Smith Wigglesworth, han var aldri mer enn noen minutter unna av å ta til seg bibelvers fra Bibelen som han alltid bar på seg. Og det utfordrer meg til å leve enda tettere på lyset. Og jeg håper at det også utfordrer deg. Tusen takk for andakten, Linn. Det godt å bli minnet på at vi kommer best ut av det når vi lever i lyset. Ja. I kveld har vi hatt fine gjester. Og det smittende når vi ser og hører fra mennesker som har en sånn kjærlighet til det ukrainske folket.
Ja, og selv om det som foregår i Ukraina er grusomt på alle måter, så er det også et håp i det som pastor Maxim forteller, at det kan komme noe godt ut av denne situasjonen. Ja, og det var godt å høre om det arbeidet som Share Mercy, som Svanhild og Kenneth Jacobsen har. Hvis du vil lese litt mer om alt det vi har å by på i Norge i dag, så kan du gå inn på idag.no. Der følger vi situasjonen i Ukraina tett. I kveld kan du også lese om den finske politikeren Päivi Räsänen, som vi har fulgt her på programmet, og som mange følger med på. Det kommer nemlig en dokumentarfilm om hennes sak, som de også inviterer oss til å være med og finansiere gjennom å gi en gave på en sånn delingsside. Så det kan du lese mer om også på idag.no. Ja, og alle disse tingene som vi er inne på programmet, alt vi prater om, det finner du også i papiravisen til Norge i dag. Og den kan du få gratis hjem til deg. Da må du sende en sms til 2030, og så må du skrive prøve. Så får du den hjem i postkassen i 5 uker. Da skal vi over på Facebook Live sammen med Svanhild og Kenneth Jacobsen. Og så håper vi at du får en veldig god kveld der hjemme. Og så sier vi god natt, og takk for i kveld.